Hei, mitt navn Tone Jørgensen, og jeg fagansvarlig for en ny videreutdanning i barnevern, som starter opp høsten 2018 med navnet Vurdering av barnets beste. Og dette er en videreutdanning som Høgskolen på Vestlandet tilbyr i samarbeid med Høgskolen i Volda. Denne videreutdanningen, den er en del av regjeringen sin kompetansestrategi for barnevernet 2018-2024. Sånn at videreutdanningen som er tilbyr, det er en del av barnevernsreformen og inngår i Bufdir sin kompetansesatsing innenfor kommunalt barnevern, og som har som mål å øke kompetansen i det kommunale barnevernet for at barn og unge og deres familier skal få god hjelp, og at de skal få tidlig hjelp når de trenger det. Det er også laget en egen nettside om denne kompetansesatsingen, som du kan lese mer om på Bufdir sine sider på nettet. Så hva er formålet med den videreutdanningen som vi nå skal starte opp? Jo, det er å styrke kompetansen til å gjøre faglige vurderinger av barnets beste i alle faser og deler av en barnevernssak. Det er også å styrke avgjørelseskompetansen i det barnevernfaglige arbeidet. Sånn at ved å ta denne videreutdanningen her, så håper vi at du som jobber i det kommunale barnevernet skal bli tryggere for å ta vanskelige avgjører i barnevernssaker, bli bedre til å dokumentere arbeidet ditt og bli mer reflektert og bevisst over de faglige vurderingene som ligger til grunn på dette arbeidet, og kommunisere det også ut til barna og familiene som du arbeider i lag med. Studiet, det er organisert som et emne på 30 studiepoeng. Det er samlingsbasert, og samlingene foregår i Bergen ved Høgskolen på Vestlandet sine lokale. Det er organisert som 6 samlinger som går fra onsdag til fredag, og disse 6 samlingene blir fordelt på høst- og vårsemesteret. Selv om dette her er en videreutdanning på masternivå, så har vi vært opptatt av at dette skal være en praksisnær og praksisrelevant utdanning. Sånn at undervisningen gjennom utdanningen, den vil gjennomgående ta utgangspunkt i praksisnære kasus og i studentene sine egne erfaringer fra sitt arbeid i den kommunale barnevernstjenesten. Og hver samling som vi har vil inneholde øvinger som åpner for å reflektere over disse praksiserfaringene, og da jobbe med å utvikle denne praksisen i møte med teoretisk kunnskap som en da får gjennom utdanningen. Hvem er det som kan søke på denne videreutdanningen? For det første så må du ha en 3-årig bachelorgrad eller tilsvarende høyere utdanning på 180 studiepoeng. I tillegg så må du være tilsatt i det kommunale barnevernet og ha en hovedstilling der. Hvis det blir flere søkere til studiet enn det er plasser til, så vil søkerne bli prioritert etter stillingsbrøk. For denne videreutdanningen så er det lagt gode tilskuddsordninger, sånn at det skal være mulig for deg å delta og ta denne videreutdanningen. Og Barne- og likestillingsdepartementet, de har opprettet en tilskuddsordning for denne barnevernfaglige videreutdanningen her. Og da tilskuddet, det er ment til å dekke utgifter for eksempel til vikar, sånn at du har mulighet til å delta på samlingene, men også sånn at du vil få muligheten til å kunne jobbe med det stoffet du lærer deg gjennom året. Det skal også dekke utgifter til reise, opphold og til bøker og annet studiemateriell som du vil måtte trenge gjennom utdanningsløpet.
Her er det også lagt en veldig god informativ nettside der du kan lese mer om denne tilskuddsordningen. Da går du bare inn på Bufdir sine sider på nettet og ser om tilskuddsordningen der. Søknadsfristen på utdanningen den er 15. mai 2018. Og fristen for å ta tilskudd det er 22. mai 2018. Og jeg vil anbefale deg at hvis du tenker på å søke allerede nå, så bør du søke tilskudd allerede nå. Etter 22. mai så vil det være for sent, og du forplikter deg ikke til å ta utdanningen selv om du søker tilskudd. Ble du nysgjerrig på utdanningen, fikk lyst til å vite litt mer om innholdet og hva det går i, så vil jeg anbefale deg om å gå inn på våre nettsider hvl.no og lese mer om studiet der. Så håper jeg at jeg ser deg igjen i Bergen til høsten, og jeg kan love deg en spennende, interessant og utviklende videreutdanning med fordypning i vurderinger av barnets beste.